Har du sveivet i gang kamera, Pablo? Det er bra. Da er det bare å holde kjeft og film. Rock Fjellstad, mannen som får Dissimilis til å virke som musikalske genier, er faktisk blitt booket til en offisiell spillejobb. Du er litt grønn. Er du sjøsyk? Litt, kanskje, men heller ikke hjelper bløktaket mot kvalm, så det er jo fint. I og med at man ikke kan slippe han alene av noen plass, skal jeg bistå som reiseleder og manager. Ja, Rock. Det var akkurat det jeg snakket om. Søte satan, det der er faen meg Marion Ravn. Det er første gang jeg ser henne utenom på en skjerm med masse runkepapir ved siden av meg. Han som fødtes i en skjerm. Dracapo! Dracapo! Tyst, det der er ikke en del av showen! Hei, skal du ikke bruke kompresjon? Jeg liker å bruke munnen før jeg begynner på pumpinga. Noen har drept hun Marion Ravn! Ja, er det? Det er en morder på skipet! Godkjell! Vi har en morder løs ombord. Det er full storm fra alle kanter. Motorene går til icings. Og vi er nesten fri for mat! Vi har mat som vi klarer oss i flere måneder. Ja, ok. Beklager den lille overdramatiseringen. Jeg blir litt revet med. Ut med deg! Det er forresten litt av et julemysterium vi har fått i fange her. Det er som om Poirot og Derek har hatt seg i alle mulige slags stillinger, blitt gravid og så sett ut en liten nøtt i oss som vi må løse.